I oppgave 5.2 så skal vi fortsette det her med eksponentiell vekst. Og vi skal se på et veldig kjent case, nemlig dette her med renta. Og renta gir oss eksponentiell vekst siden vi tar renter av renta. Men før vi begynner med selve caset, så har jeg lyst til å snakke litt om dette her med diskret vekst og kontinuerlig vekst. Dersom vi diskret vekst betyr at vi oppdaterer beløpet vårt med visse tidsmellomrom. For eksempel, den rente i en bank, da får du faktisk beløpet etter ett år. Så kan du tenke deg at hvert år så legges jo renta på. Det er det såkalt diskret vekst, siden vi da hopper ett år om gangen fram i tid, hver gang vi får renta. Det motsatte, som kalles kontinuerlig vekst, skal vi komme på litt senere. Men da vil beløpet oppdateres automatisk hele tiden. Og det er jo sånn da, at hvis man har jo oftere man oppdaterer, altså jo oftere man legger på renta, jo mer rente får du. La oss ta et eksempel, et like klassisk, men kanskje ikke bank den gangen her. La oss se på at tenk at du har lånt 100 000 kroner av en lånehai. Renten er 10% som legges på, men ikke hvert år. De setter jo betingelsene selv. De legger på renta for hver uke. Det er luringen. Og da er det sånn da at vi kan beskrive lånet etter uke N, altså la oss nå si at du har lånt det 1.1.2020. Og så tenker du at hvor mye da skylder dem etter N uka. Det er da gitt ved dette her uttrykket her, hvor L er da lån, altså lånebeløp etter uke N, er da lånebeløpet som du lånte, altså lånebeløpet etter uke 0, det vil si 100 000 kroner, gange 1 pluss R, hvor R er renta. Og så opphøyer du det da i rente. Dette er da rentes renteformel. I kapittel 6 så skal vi lære om renteformelen. Nå skal vi ta den for gitt. Vi har en veldig viktig forutsetning her. Vi forutsetter at du er blakk. Du klarer altså ikke å betale inn noe som helst. Så vi trekker jo ikke fra beløpet her. Så det er, du skylder en penger, du har null penger, renta den går. Oppgave A. Hvilken type funksjon er stjerne? Så hvilken type funksjon er den funksjonen her? Og legg merke til nå at vi har ikke X her, men vi har N. Og det for å påpeke at vi hopper med faste mellomrom. I det tilfellet her, ukentlig. Hadde det vært X her, så hadde renta påløpt kontinuerlig. Her ser vi det, at vi har et tall, 100 000. 1 pluss R, men R er jo 0,05, så det her står det 1,05. Så vi kan skrive opp funksjonen L av N, som 100 000, sånn, gange 1 pluss R, men det er da 1,05, opphøyd i NT. Og dette er en eksponensial funksjon. Den er eksponensiell. Ok, så svaret på oppgave A er at den er eksponensiell. Vi husker at vi hadde X her innledningsvis, men nå har vi N nettopp for å si at vi hopper diskret, altså et visst antall perioder fram i tid. Det er ikke kontinuerlig tid, det er et visst mellomrom. Vekstfaktoren. Vekstfaktoren er jo det elementet, altså grunntallet her, i potensen. Så vekstfaktoren.
er lik 1,05. Og den sier da selvfølgelig om noe hvor fort ting vokser. Jo større vekstfaktoren er, jo fortere vokser man. Så kommer jo da 10 000 kroners spørsmålet. La oss nå si at du er blakk i et helt år, og du er i henda på en lånehai. Han oppdaterer lånet ditt hver uke med 5% økning. Hvor mye skylder du da etter ett år? Ja, ett år, hvor mange uker er det? Jo, det er 52 uker. Så da skal vi sette L52 her da. Som er da lik 100 000 gange opphøyd i 52. Så her må vi ha kalkulatoren klar. Hvis vi setter inn dette svaret her, så får vi 1.264.281 kroner. Hvis du nå hadde lånt de 100 000 fra en bank, og du hadde 5% rente, hvor mye hadde du da måtte ha betalt ved årets slutt? Jo, du hadde betalt 1 da, oppe i de ente, og 100 000 ganger 105 105 000. 100 000 pluss 5 000 da. Så det er ganske stor forskjell, så med andre ord, det å være i hendene på en lånehai, no good.